En dreger alkolås i bilen forhindrer en alkoholpåvirket sjåfør fra å starte sitt kjøretøy. Filmen går gjennom stegene du må kjenne til for å enkelt kunne bruke Interlock 7000. For å starte kjøretøyet, slå på tenningen. Når Interlock 7000 piper og en blå lampe blinker, er det klart for å utføre en utåndingstest. Ta ut alkolåsen fra holderen og sett i et munnstykke. Vær nøye med at munnstykket er satt inn korrekt og helt ned i holderen. Ta et dypt åndedrag og blås deretter rolig og bestemt til den blå lampen tennes. Under utåndingstesten vil alkolåsen ta flere tester, og derfor vil du også høre tre klikk. Dette er for å skille ut munnalkohol fra virkelig rus. Dersom alkoholkonsentrasjonen er under grenseverdien, viser displayet «Test godkjent». Deretter vises fristartstid, og en teller viser din gjenstående fristartstid. Du kan nå starte kjøretøyet. Dersom en utåndingstest ikke gis korrekt, vil Dreger Interlock 7000 gi veiledning. Dersom du blåser for hardt eller for løst, vil alkolåsen be om en ny test. Bekreft disse meldingene gjennom å trykke på OK. Klar for test, blås, vises deretter når det er tid for å blåse igjen. Dersom ikke godkjent vises, er grenseverdien for alkohol overskredet. Kjøretøyet kan ikke startes. Dette følges av meldingen «Neste test». Når du slår av motoren, starter en fristartstid. Fristartstid vises. Under denne tiden vil du kunne starte kjøretøyet uten å behøve å utføre en test. For din sikkerhet har Interlock 7000 en funksjon som detekterer at alkoholen ikke kommer fra blodet, og sparer disse i minnet som munnalkohol, for at det ikke senere skal dukke opp diskusjoner om årsak til underkjent test. Tenk på å ikke spise eller drikke rett før en utåndingstest. Mange varer inneholder restalkohol som registreres i alkolåsen. Tenk på å aldri rengjøre alkolåsen med alkoholholdige rengjøringsmidler. Og oppbevar ikke spylevæske inne i kjøretøyet. Dreger Interlock 7000 forteller deg når det er tid for service. Servicen kan utføres på valgfritt autorisert serviceverksted. Med et riksdekkende servicenett finnes vi alltid i nærheten for å hjelpe deg med spørsmål eller med det årlige servicebehovet. Alkolåsen oppfyller de siste harde europeiske normene for alkolås. De stiller høye krav til brukervennlighet og pålitelighet, for at du skal være trygg med din alkolås. Dreger Interlock 7000 er resultatet av vår langsiktige erfaring med alkoholmåling innen blant annet medisinteknikk og alkoholmåling hos et stort antall politimyndigheter verden over. Gjennom å installere Dreger Interlock 7000 sikrer du rusfri trafikk, og du kan unngå ulykker som følge av alkoholpåvirkning, hvilket øker sikkerheten for alle trafikanter. Dreger Interlock 7000. Ready when you are.